Ok, det vi skal gjøre da, vi skal lage et sånt flybestillingssystem. Molde, København. Det vi skal gjøre nå, lage det her, når du trykker søk. Så skal vi vise den listen her over mulige fly. Og priser. Vi skal selvfølgelig forenkle litt på layout og sånne ting, men i prinsippet skal vi gjøre det her. Da kan vi begynne å programmere. Vi skal tenke litt. Først. Jeg har aldri lagt inn noen flyruter da. Jeg skal med dato her, og vi kan like godt gjøre det. Ja. La oss si at vi bruker i dag som eksempel her da. Eller i morgen, kanskje litt mer logisk. Klokken 'Forenkla litt', Bergen. Bare legge inn noen tidspunkt der nå da. Fra Oslo til København. Ja, går dit. 10. Fra Molde til København. Det går tidlig i morgen, tipper vi. Ankomst, det må bli den tiden her. Som dere ser så er det en bagatell å legge inn riktige tider og fly og sånt, men jeg gidder ikke bry meg om det. Jeg lar alle fly bruke en time, i hvert fall til Oslo og Bergen. Så jeg bare øker den med en. Vi kan heller fikse disse tidene etterpå hvis det viser seg at de ikke gir oss interessante resultater. Det kom litt for mye med. Ja, det er ikke en time fra Bergen til Oslo, men da
Da går vi, sier vi 17.40. Oslo-København, det er vel 1,5 time. Cirka. Og Molde-København, da kjører de med propellfly, så går det litt saktere, men så er det selvfølgelig litt snarere, så der sier vi at det går på 1,5 time, det er 8.30. Da har vi masse tid da. Ok. Da har vi gjort det, og grensnittet er selvfølgelig enkelt. Create. Satt ikke i gang dette her, jeg.